Jeg var 28 år, så fikk jeg diagnosen akutt myelogen leukemi. Og da var jeg så heldig å ha en av brødrene mine som kunne gi meg en ny beinmark. Så da ble jeg stamcelletransplantert. Og da, når man blir stamcelletransplantert, så dreper man sin egen beinmark. Og får min brors. Det er jo, jeg graver jo meg ned i kjelleren, og det er jo brutalt. Og hvis jeg ikke har noe håp, jeg husker en gang jeg var på sykehus, og da hadde jeg ikke noe håp, og legen ga meg ikke noe håp. Da var det liksom, jeg fikk beskjed at livet mitt kom til å bli kort. Å liksom gå ut fra et sykehus når du er par og 30 år og få beskjed at livet ditt blir kort, det er ikke noe positivt. Jeg tenkte å bli gammel dame på 95 år, så det er ikke noe positivt. Men så, liksom, jeg går jo ned som en kjeller i et svart hull, egentlig. Men jeg prøver jo liksom å få fram, hente opp de positive kreftene og tankene som er, da. Sånn at, og dagen etterpå, så når jeg fikk ett positiv ting å henge meg opp på neste dag, da skulle jeg kjempe med nebb og klø for at jeg skulle greie det. Jeg har jo aldri gitt opp selv. Man kan jo ikke det, for da har man tapt utgangspunktet. Men det blir en svart, grå hverdag også når du får den beskjeden. Du greier liksom ikke sommertankene eller noe. Det er bare helt kaotisk oppi der. Jo, jeg er jo sykepleier da, så jeg drev å utdanne meg mens jeg var syk. Så jeg jobber jo nå 100% som sykepleier. Jeg jobber jo på sykehjem på Nordberg hjemme, og der har jeg jobbet i veldig mange år. Så jeg jobbet der siden jeg sluttet med idretten da. Så jeg jobbet der mens jeg har vært syke alle de år. Og det er jo tungt å jobbe på et sykehjem i pleien. Så det har vært vanskelig for meg å jobbe 100% i pleien. For det har vært for fysisk tungt. Men nå så har jeg akkurat blitt avdelingsleder, og da greier jeg å jobbe 100%. Og så har jeg jo to treningsgrupper utenom. Da har jeg ungdomsgrupper i Kreftforeningen, Sjuksprek, som jeg trener 2 dager i uka. Og da er det styrketrening en dag og spinning en annen dag. Og så har jeg mer trening der du er. Det er en gruppe via Yngvar Andersen. Det er sånn utetreningskonsept med masse styrkeøvelser og intervaller. Hele året da, ut. Jeg er ikke sånn, jeg legger ikke ut på Facebook nå har jeg fått leukemi. Jeg har ikke vært veldig åpen om det. Jeg har jo drevet med toppidrett. Og så har jeg hatt nok med meg selv, liksom. Lokalaviser fikk tatt et intervju en gang. Ikke etter første gang, men etter transplantasjon så fikk de tatt et intervju. Fordi at siden jeg drevet med sykling og idrett siden jeg var 12 år, så er det jo naturlig at mange kjenner jo meg, da. Spesielt hjem på Møre. Og så handler det om liksom å beskytte familien, for det var så tøft for oss alle på en måte, at hadde nok med liksom å komme tilbake i livet igjen. Men i senere tid da, og når jeg liksom, at alle de rundene og så begynte jeg og en venninne, og vi skulle holde et foredrag hjemme i Kristiansund på sykehuset. Og da så jeg liksom at jeg kunne hjelpe veldig mange andre. Og da, det gjorde noe med meg da, da begynte jeg å holde litt foredrag etter det. Og så de siste årene, spesielt siste året, så har jeg sagt ja til mye mer ting. Fordi at jeg ser jeg hjelper så mange andre, og det gjør meg godt. At min historie kan bidra til å hjelpe andre, da. Jeg vet at jeg har jo fått beskjed under hvert år, liksom, at jeg har større sjanse enn veldig mange andre for å få det tilbake. Og det har jo skjedd. Men samtidig så kan jeg ikke gå og tenke på at jeg blir syk igjen. Jeg må jo leve. Man vet jo aldri hva morgendagen bringer. Man kan jo bli påkjørt i morgen for alt man vet. Så jeg kan ikke gå og tenke på det hver dag, derfor det ødelegger det mye av livsgleden min i hverdagen. Så jeg prøver liksom å leve i nuet, og jeg kan ikke planlegge hva jeg skal gjøre om 10 år.
Det ville jeg ikke. Så, men nå har jeg gått 4 år, og i neste år så er jeg på lik linje med Ola Nordmann.